Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Jeg var kanskje ikke mer enn 12 år, og skulle absolutt ikke til sengs. Stal lille meg skulle absolutt ikke legge meg. Litt bortkjente jenta som jeg var. Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen. På P3. Velkommen til fredagssendingen vår. Tusen takk for det. Takk for det. God stemning her i dag. Noen som synger i bakgrunnen. Vi sitter nede på puben siden det er fredag. Og Malice pub nede i gata her. Ja, eller en annen isk pub. Og Reilis pub. Det spiller ingen rolle egentlig. Men nede i gata her. Lord's daughter. The landlord's daughter. Ja, så fint. I dag så skal vi snakke litt om King Kong. Filmen altså, jeg så den i går. Var så ganske bra. Men vi kommer tilbake til det i løpet av sendingen. Så varer det frem til klokka blir to. Og så skal Bjørte, du skal spille på kropp. Det skal jeg gjøre, ja. Jeg synes det spilles ikke nok på kropp. Er det det samme som å spille på sex, eller er det noe annet? Det blir litt annerledes. Ja vel. Men kanskje litt på sex også, ja. Men mest på kropp. Det gleder jeg meg til. Og så skal vi møte Landlord's daughter. The landlord's daughter. Og vi skal også møte en fyr som ikke eier folkeskikk. Han eier ikke sosiale antenner. Alt dette i radioresepsjonen i dag. Og du kan gjerne sende oss en e-post til rr@nrk.no. Eller bruke sms-tjenesten vår. Hva gjør vi da, Tore? Skriver RR? Nei. Nei, unnskyld, nei, resepsjon. Herregud. Så da skriver du meldingen og sender det til 1987. Jeg blir så oppstemt av det iske, vet du. Ja. Jeg lurte et øyeblikk på om han var programleder. Altså, resepsjon til 1987. Hvis du skriver RR, så kommer du til... Reiseradio. Ja, sånn var det. Det vil du ikke. Nei, det vil du ikke. Vi skal fra Landlord's Daughter over til Rob Williams Advertising Spice. Og vi leser alle tekstmeldingene dere sender inn. Så det er veldig koselig. Både ros og ris. Spesielt ris og ros. Vi skal snakke om litt ris senere også. Dette er Petre. Petre. Hvorfor ler dere? Helveste. Ingen ringer. Ingen ringer en gode gamle vår, alles Robbie Williams er hei på deg på venstre. Og radioen din. Det er jo jeg som er programleder. Jo, ja, da skal du si sånn. Jeg skal komme med flokslene, jeg. Det er, ja. Jeg, det er min oppgave. Ja, ja. Den fantastiske Robbie Williams, mine damer og herrer. Han ga oss sitt nye, sin fantastiske nye hit Advertising Space her i radioresepsjonen. Det er en veldig god sending her, siden det er fredag. Det er den første fredagen i vår første sendeuke. Eller som jeg pleier å si, det er den første fredagen i resten av ditt liv. Det er Steinar som skal si det. Ja, unnskyld, det var ikke meningen. Ja, dette er jo som kjent den første fredagen i resten av ditt liv. Og håper du har en god fredag sammen med oss her i radioresepsjon. Vi snakket om før sendingen i dag også at vi har så fine, koselige liv nå om dagen. Altså, vi snakket om i gårsdagen, hva vi gjorde i går kveld og sånn. Og Tore, du var ute og drakk øl sammen med kompiser. Ja, jeg gikk fra pub til pub og tok en kald pils på hvert hjørne. Og vi koste oss så fælt med mine aller beste venner. Du har vært på en slags pub-crawl. Ja, det har jeg. Og det var så hyggelig. Ja, alltid trivelig. Ja, det er det. Og jeg var jo, som jeg nevnte i sted, var på King Kong og på min lokale kino. Så den, så veldig koselig. Gråt litt på slutten, og det var kjempekoselig. Du, Bjørte, du satt hjemme og drakk akvitt litt alene. Ja, som Tore, så har jeg også problemer med alkoholen. Ja. Og du, Steinar og Petter Skjerven, introduserte meg for dansk akvitt. Ja, den er Aalborg, Rålborg. Fantastisk, så hadde jeg heldigvis litt rester fra julen. Takk for lov. Ja. Merker også, at dette blir et veldig gammelmannsprogram. Det er sånn der, vi snakker om akvitt. Hva er din favoritt? Det var fordi du er 38, så ja. Kan du ikke trekke oss opp i alder? Nei, og så skal ikke du nevne heller at jeg er glad i after eight. Ja, og jeg, det elsker du. Jeg liker mer rusbrus og hubbubasj og breezer og sånn like. Ja. Breezer, Bacardi Breezer. Men uansett, så tenkte jeg skal sitte hjemme og så drikke dansk akvitt og se på Seier på TV og spise tortilla chips. For et rikt liv du har. Takk. Men så jeg på Seier da, første episode. Og der har de med en sånn bygdetulling. Der er jo en tulling i hver bygd. Og det har de også med i denne serien. Og altså, du må ikke blande, har han Down-syndrom, eller er han bare en bygdetulling? For det er forskjell på det. Han er bare bygdetulling. Ok, greit. Ja, og der han ble gestaltet av Bjørte Hjelmeland. Og han kjørte med en sånn en tullete moped, som alle bygdetullinger gjør i alle bygder rundt omkring. Er det en moped med Down-syndrom? Eller var det bare en tullingmoped? Det var en tullingmoped. Ok. Ja, og så var poenget da at de legger jo så vanvittig opp til at det er Bjørte
Hjelmeland som har gjort dette her. For han gikk og så bar en sånn stor plastsekk med et eller annet inni, ut i stallen sin. Åh, jeg må bare, dette er ikke et lik, det er ikke et lik. Jeg må bare bære den og legge den ut i venstrehjulet. Ja! Og da skulle alle tro at det er han som har gjort det. Og det skulle bare si da, er at hvis det er han som har gjort det, så skal, morderen, liksom. Ja, så skal jeg da må gjøre noe drastisk. For sist gang de viste seier på NRK, så var det også en sånn, å, det er ikke jeg som har gjort det. Å, ja, det så. Og så viser det seg da i slutten at det er den bygde tullingen som har gjort det. Å, jeg kunne ikke få det. Jeg klarte ikke å kontrollere kreftene mine. Å, jeg var så uheldig. Jeg skulle bare gi en god klem. Og så klemte jeg et lille barn ihjel. Synes du ikke vi hadde en ganske god stemning her nå? Jeg fortalte hvor, ja, hvor hyggelig vi hadde hatt og sånn. Så kommer den der sure gamle oppstøtta dine. Oh, jeg beklager, det var ikke, ikke er det, sånn er det, jeg har aldri lagt merke til at det er bygdetullinger som alltid er morderne. Jeg har lest opp til flere Agatha Christie-bøker for eksempel. Der er det alltid en sofistikert, kanskje en dommer som har gjort det. Ja, bygdetullingene ble ikke introdusert før sånn på 1960-70-tallet. Var det da bygdetullingene kom? Så de er egentlig norske. Oh. Så ikke det posh sofistikerte engelske Agatha Christie-miljøet. Der er alle bygdetullinger. Takk for at du ødela stemningen av Hjørte og trakk hele dette programmet ned i dass, denne koselige fredagen. Tusen, tusen takk. Dette er Petre. Ganske catchy låt der, men gruppas navn er jo helt på trynet da. The Fernets heter de. Jeg føler at hvis jeg skulle starte et band, så kunne det da for eksempel hette Ølgubbene. Og jeg synes det hadde vært bedre. Men du kunne lage det Akkevits. Det er Akkevits. Nei, Akkevits er det. Ja. Apropos, vi snakket om godeste seier. Ja. Ja. Så sier da, vi har fått en tekstmelding inn da, i forbindelse med at du trodde at det var bygdetullingen som var morderen. Ja. Og så får vi en tekstmelding her til resepsjon til 1987. Det er ikke han, din Bergens homo. Begynn å lese bøker. Du er fra Bergen, Bjørte. Fortell litt om Bergen. Jeg er homo, men ikke fra Bergen. Nei. Men bare si at begynn å lese bøker, det er typisk pikk som har skrevet inn dette her. Når etter de begynner å si, bli litt intellektuell og les, og da skal du begynne å lese krimlitteratur. Så smart. Det er helt vanlig bygdetulling som har skrevet tekstmelding. Ja. Han har ikke danset rom. Jeg har mange andre koselige tekstmeldinger også. Vi skal fortsette å sende inn til resepsjon 1987. Ja. Vi skal over til en herremann som ikke har fått folkeskikk inn gjennom morsmelken. Det er ikke meg. Nei, ikke deg. Nei, du har masse folkeskikk. Takk. Supert. Vi skal høre en dokumentar, eller en reportasje om dette temaet. Jeg heter Robert Glass. Jeg jobber som møteromsansvarlig i en mellomstor bedrift. Jeg trives godt i jobben, men jeg har et ganske alvorlig problem. Og det er at jeg rett og slett ikke eier folkeskikk. Det er mange som får vanlig folkeskikk inn gjennom morsmelka som barn, da. Men mora mi var ikke villig til å gi meg morsmelk gjennom jura sine, liksom. Hun solgte morsmelka si, tjente gode penger. Og en eller annen har da fått den folkeskikken som jeg egentlig skulle hatt. Og nå har jeg ikke vanlig, høflig folkeskikk. Jeg kan ikke noe for det. Jeg har ikke fått folkeskikk gjennom morsmelka. Det er jævla dritt, egentlig. Hei, Tom. Hvorfor griner Karianna? Hva er det som er... Robert, Karianna er spontan og abort. Nå ble Ludvig Nessa på banen, vet jeg. Vi tar ikke noe for det, Robert. Nei, altså, det er ikke opp til meg å være det. Kanskje like rett, da. Kanskje liker jeg det, Karianne? Jævla dyrt med vogn og babyklær og bleier og sånn. God bedring, Karianne. Snakkes. Jeg eier liksom ikke empati for folk flest, da. Men jeg tror ikke folk legger merke til det, stort sett, i hvert fall. Oi, sjekk lange hengepupper, da. Fy faen. Hva? Du er kuttet. Hvorfor gjør du sånn, da? Hvordan? Det er du som har hengepupper. Det er ikke noe ordentlig at du driver og sier sånn. Dårlig ånd, har du spist kaviar, eller? Ja. Du, skal du pese meg for å spise lunsj? Jeg kan få en pizza nummer 5 med ekstra bikkjedritt på. Takk skal du ha. Snakkes. Jeg prøver så godt jeg kan på å si de rette tingene. Jeg prøver å framstå som en skikkelig koselig type, men det er liksom ikke alltid det funker, da. Så det jeg prøver, da. Hallo, Katrine. Få se på fitta di. Hva sa du for noe? Se på fitta di. Ja, det er den der gamle vitsen, for å se på fitta di, og så sier jeg, hva sa du? Og så sier du, flytt bøtta di. Nei, jeg vil egentlig bare se på fitta di, eller musa di, eller rossbiffen din, eller... Nei, faen dust, altså. Det er ganske slitsomt å ikke ha et snev av folkeskikk, liksom. Har du ståpikk nå, eller? Nei. Er det upassende å si det? Ser det som det er ståpikk? Ja, ståpikk, vil du se? Nei? Tror du meg ikke det? Faen, er det du som var med den der singelklubben, eller? Faen, det så ikke bra ut, ass. Ja, jobber du P3 nå?
Fy faen, en lite tabekanal. Takk meg til Radio 1, ass. Det liksom de beste DJ'ene. De med Espen Kroken og Annelisa og Dan Francisco på kvelden. Faen, intervjuet ferdig, eller pizza face? Jeg har en bønn da, om at noen skal lage en morsmelkserstatning som inneholder folkeskikk, sånn at sånn som meg kan få folkeskikk gjennom morsmelka. I'm out of here, ass. Peace out, I'm motherfucker. Jeg helt... P3. Det var two-way monolog med Sondre Lerche her I radioresepsjonen på P3 Og vi har jo en treveis monolog her hos oss Fortsett gjerne å sende oss sms til 1987 Bruk kodord resepsjon Og så kan du sende oss en e-post til rr.nrk.no Og vi har fått litt kritikk, Bjørte Jeg føler at det på tide at du tar litt selvkritikk Det kan du godt gjøre Det står her fra en lytter som har skrevet der står det godt nytt år står det hev moralen og kutt down syndrom og mongotulle ellers dere rasende morsomme skriver Netta til oss og Bjørte du tar den på din kappe eller? Ja, jeg må bare si Netta jeg beklager hvis du oppfattet dette som mongosk, det skulle vel være bygd tullingsk nå føler jeg at du gjør nå føler jeg at du tuller med det igjen Ja, men det heter, ikke mongo, det heter Down-syndrom sånn, ja. Okay. Jeg bare mente måten jeg snakket på at det var Jeg hadde ikke noen virkelig som betegnelse på det språket Nei men... Det jo ikke noe eget språk heller, Nei. Så vidt jeg meg bekjent Det en form for Down-syndrom, skal det du mener? Snakke på Ja, ja det skulle, jeg likte å se den ordboka Norsk, Down-syndromsk, Down-syndromsk, norsk Av Alf Hengepikk Så, men du tar selvkritikk, Bjørte? Ja, fint. Tore, du høres ut som Tor Milde. Har du hørt det før? Ja, jeg har hørt det før, og jeg synes det litt irriterende, for da tenker jeg sikkert alltid jeg ser ut som Tor Milde også, litt sånn hundete med slappe kjever. Mm, det maler Eirik som påstår dette her, og ja. Du har hørt det før. Men du ligner jo ikke veldig på Tor Milde. Du har kanskje samme kroppen, men ikke samme, det samme store oppblåste hodet som Tor Milde. Hvis jeg har samme kroppen, så det vel jeg som feitest. Nei, men han ikke feit, skjønner du? Det det som alle tror at Tor Milde så forbannet feit, men han ikke feit, han har masse vann I hodet sitt. Har du sett den I nettoen da? Jeg har ikke sett den I nettoen, men jeg har sett den med klær på, det går an og litt tighte klær. Da. Men han så hundet og rar, han så slapp og mask. Han hundet og rar. Så nå sier du at han har vannhode? Jeg sier ikke at... Det en egen diagnose, så det tror jeg ikke Tor Milde har. Enten vannhode eller baby oil hode, for han ser litt sånn pløset ut. Så hvis han har vannhode, så har han vært sånn blablabla, men han har baby oil, så han bare... Men kan vi være enige om at han feitest I Idol? Han har jo ikke, ja, I panelen, ja. Ja, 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 selvfølgelig, selvfølgelig. Ikke idol. Nei, det mange feite rare folk ja. Som kommer inn. Vi får jo mye rare tekstmeldinger inn. Vi kan dessverre ikke lese opp alt, for det såpass mye koko. Men I går så fikk vi en melding fra en som heter Terje. Og han skrev, skal vi se om jeg finner den her, «Jævla tapere, få dere en jobb. Radio kan dere faen ikke, elendig. Nå skruer radioen hilsen Terje». Mm. Og det vi gjorde da etter sendingen var at vi blir jo ikke sånn, vi blir ikke lei oss, vi blir ikke satt ut av det, men vi synes det interessant å vite hva som skjer I hodene på folk når de hører dette programmet da. Mm. Så vi ringte og sa, hva du synes så dårlig, hva kan vi gjøre bedre og sånn og han svarte litt på en rar måte Han snakket på, tenkte du på dialekten? Nei, ikke på dialekten, tenkte på hva han sa, Bjørte innholdet I det han sa ja, han var fra Ålesund Han snakket I hvert fall ikke mongolsk, så vidt jeg kan huske Det heter ikke det Nei, Men poenget I hvert fall at han det jeg som må dra alt dette her? Eller? Ja, jeg husker litt av hva han sa Han sa at han sendte meldingen fordi han regnet at da ble den lest opp hvis han var litt krass Og det hadde han jo for så vidt rett I Det ble jo en kjempesak Vi gikk fem på Ja, vi gikk fem på, vi ble lurt trillet rundt, vi hit Terje Og så fortalte han at han syntes at Arodin var mye bedre Ja, men Arodin mye bedre Ja, men han sa også at I begynnelsen, han hørte ikke på Arodin I begynnelsen Han syntes ikke det funket så bra da Han kommet seg etter hvert, og det mente han også at vi kunne gjøre Jeg spurte Terje hvor lang tid han mente det ville ta for oss å bli like populære som Arodin Han sa at det vil han ikke spekulere Det skal noe til, ja Det skal mye til, ja Men han var også sånn, han var veldig sånn overrasket over vi ringte da Og han sa sånn Ja, dere kommer dere, det går veldig bra Det kjør på, så går det bra til slutt Så han lovte at å høre på I dag da, for å prøve å evaluere Så regner vi for en tekstmelding fra Terje etter hvert ja, Det strammer oss litt opp, og så send du Terje For da får oss litt på edgen jeg håper vi får en tekstmelding av Terje på slutten av sendingen Så vi kan få en slags evaluering av den sendingen Terje, hvis du har glemt hvordan du sender e-post Så sender du det til resepsjon til 19
1987. Du hører på P3. Det var Eminem, When I'm Gone. Jeg hørte ikke etter på teksten, men jeg regner med at det noe sur oppstøtt fra familielivet hans. Jeg har sett noen bilder fra videoen, og det bare datteren som løper rundt på en gressplen og koser seg sammen med mora. Det så gør kjedelig at... Åh, han forbannet, du skal ikke trø i gras, vet du. Nei, ikke sant? Du skal ikke trø i gras, nei. Vi har kommet dit hen i sendingen, hvor vi skal spille på kropp. Vi liker å spille på kropp. Ja. Bjarte spesielt, kanskje? Jeg liker spesielt å spille på kropp, og gjerne på andre sin kropp. Og i dag har jeg bestemt meg for at jeg ville spille litt grann på Steinar sin kropp. Mm-hmm. Og jeg har tenkt at jeg ville liksom prøve å spille sånne gamle trommeoverganger, eller gammelt sånn legendarisk trommespill på din kropp, Steinar. Mm-hmm. Og det kuttet jeg hadde lyst til å begynne med å spille på deg i dag, er denne gamle slageren her til Bonnie M. Det skal vi bare høre litt på. Ja, dette liksom originalen da. Den heter Night Fly to Venus, Bonnie M. Vi hører litt på den. Ja. Og her spiller du på kropp også. Nei. Spiller de på kropp? Nei, jeg tror du spiller på... Klassisk Night Flight to Venus heter den her. Ja, klassisk Bonnie M. Jeg synes den klassisk, ja. Ja, vi har programleder, så du bestemmer. Da tenkte jeg at vi skulle høre på det som vi tok opp tidligere i dag. Det altså undertegnede som spiller på Steinar sin nøkende kropp. Ja, den er ganske naken. Ganske naken, ja. Jeg husker dette her nå. Ja. Det så vondt ut da. Du hører at det ligner på... Jeg valgte jo her Steinar som spiller på lårene og nedre bukpartiet på kroppen din. Takk for det. Var det behagelig, synes du? Det var ikke behagelig. Det er aldri behagelig å få litt sånn klamme, kalde hender, som du har ofte, på kroppen sin. Men jeg vil bare en liten sånn tilleggs, litt sånn fun fact om Bjarte her. Han har jo spilt da trommer i et legendarisk Rogalandsorkester som heter Mac and the Boys. Det derfor han så veldig god på dette. Takk. Og det helt sant. Det helt sant. jeg klarer ikke å gå videre da. Jo da. Det du som Mac, eller? Nei, det var Boys. Ok. Duo? Ja. ja, men det, så det som skulle bare si her, det at det som jeg tenkte måtte være litt spennende å prøve, og som jeg har prøvd å gjøre nå, det å sette sammen kroppsspillet med originalen. Skal vi høre litt på det? Ja, vi gjør gjerne. Det er jo selvfølgelig helt unødvendig, men vi må jo følge denne stemningen si, med noe. Skal vi si ty? Skal vi høre? Skal vi si ty? Jeg kan snakke litt til for at det selve trommen... Hva som snakker det her? Det er Bonnie. Det er M. Er det M, ja? Eller er det Mac? Nå begynner det snart. Jeg får håpe det. Spiller litt After Eight imens jeg. Jeg vet jo ikke om dette noe vi skal fortsette med, Steinar. Det må jo være litt opp til deg. Ja, jeg gjerne. Hvis jeg kan være med på sånne morsomme musikkeksperimenter, så blir jeg selvfølgelig med. Hvorfor kan du ikke spille på meg, ja? Ja, hvorfor ikke det, Bjørte? Kjenner du meg ikke godt nok, eller hva da? Nei, det har med det å gjøre, men så er det litt bedre sånn dybde og klang i Steinar. Ja, det har med at jeg og Bjørte... Er ikke noe dybde og klang i meg, da? Tore, jeg og Bjørte jobbet sammen i singelklubben, og det gjorde ikke du. Ja, det jeg vet. Dette er Petre. Petre. Hva skal det være? Du, hva er dagens? Dagens, det måketartar. Ja vel, ok. Dessert, er det med det? Dessert egentlig ikke inkludert i dagens, men jeg kan sikkert fikse deg litt måkost. Ok, ja. Med måkevin da, regner jeg med? Nei, det med rødvin. For måkevin passer ikke til måkost, men du kan få måkevin til måketartaren. Ok, ja takk. Da tar vi det, jeg. Dette P3. Et av mine favorittorkestre, egentlig, Precious, Depeche Mode, det favorittorkestret deres også, gutter? Nei, jeg liker Guns N' Roses, ja. Du liker... Genesis. Og Bonnie M. Og Yes. Og Bonnie M.
Du gammel? Vi minner om at Bjarte 38 år. Ja. Alt for gammel til å jobbe her i den kanalen egentlig. Ja. Ja. Vi fikk en tekstmelding inn her til resepsjon 1987. Steinar, du nevnte at du gråt under King Kong. Kjæresten min gjorde også det fordi han kjente seg igjen I dette med å være ensom og misforstått. Jeg vet ikke om han prøvde å si meg noe med dette, men var det slike følelser som ridde deg også? Selv klarte jeg ikke helt å identifisere meg med heltiden. Klarte ikke på noen som helst slags tidspunkt å se for meg selv sittende I neven på en storvokst apekatt. Mm. Og jeg så den fantastiske filmen King Kong I går, og jeg, på slutten så gråt jeg. Jeg gråt faktisk et par steder I filmen, og dette her viser jo hvor mange allsidige jeg egentlig. Og det viser hvor godt grep Hollywood har rundt følelsene dine, Stine. Ja, men de spiller jo på følelser. Ja, Big Brother spiller også på følelser. Ja, da gråter jeg. Ja. Men hvorfor gråt du, Steine? Nei, jeg gråt, for det var så veldig fint, fordi jeg så jo at Hong Kong da, ikke sant, og hun dama, de fikk jo så jævla fint forhold, ikke sant? De knyttet sammen, og han redda henne fra masse dinosaurer, og han slåss for henne da, mm. og han kjempet for henne. Og så var hun så veldig trist på slutten da, fordi da slåss han fortsatt for henne, og så prøver han å beskytte henne og alt det greiene der. Mm. Og så vet begge to at det kan ikke bli noe mer enn dette litt sånn følelsesmessige platoniske forholdet. Hvorfor ikke? Fordi de kan aldri være intim da, Kong og hun dama. Det tror jeg bare noe som I tiden nå. Om 20-30 år så tror jeg det mye mer naturlig at det blir samme store aper. Da kommer den der Peter Jackson-filmen til å være sånn gammelt nytt. Ja, altså sånn... I nye Kong-filmen så ligger de med hverandre. Ja, det er liksom sånn som homofile på 1800-tallet. Altså, gorilla vil bli akseptert som mennesker etter hvert. Mm. Ja. Det nesten overbevist om. Gorillaer på 8 meter? Ja, gorillaer blir jo større og større de. Ja. Men du steller deg jo feitest I redaksjonen. Ja. Og det som... Ja, feitest, da, bra. Det som om du skulle bli samme ting I Ling. Ja, men din kjæreste er jo litt liten. Hun er ikke liten, det en vanlig størrelse. Det bare sånn, hun sitter I din hånd. Hun sitter ikke I min hånd, hun mye større enn det. Ok. Men poenget at jeg synes at det litt sånn dårlig gjort da, fordi jeg vil at det skal ende godt, jeg vil at de skal få hverandre, at de skal gifte seg, og at de skal være intime og ligge med hverandre. Jeg vil at Kong og hun dama skal ligge med hverandre. Ja, må de, så, må de... hete sexscener ja. Da. Ja, men bare tenk sånn, hvis de lå med hverandre, og så... Ja, så er han kjip, og så gjør han det slutt og stikker av for henne og sånn, så tenker jeg sånn, hvis det var den neste som traff henne da, så tenker jeg, da vil ikke jeg være der som kong har vært. Jeg vil ikke være der kong har vært, nei. Det jo vanskelig, altså hun ville jo på en måte etter å ha ligget med King Kong aldri kunne bli tilfredsstilt av en normalt menneske igjen. Nei, normalt. Det eventuelt hvis han klatrer inn igjennom da, og hopper inn og ut. Ja, hun må nok være forsiktig. Nei, det trist det der. Umulig kjærlighet, alltid litt vanskelig. Ja, det litt vanskelig. Mm. Du hører på Petru. Det fredag, vet du. Ja. Det jo det. Ja. Og i morgen, mellom klokka 12 og 14? Unnskyld, 14? mellom 12 og 14 I morgen, lørdag, så får du høre det beste som vi har klart å prestere I løpet av den første sendeuken vår. Ja. Det ikke stort. Nei, det ikke imponerende, men hvis du gidder å høre på, så det hyggelig, så du skrur på. Da. Ja, det blir mye musikk, for å si det sånn. Ja. Ja. Og så det beste, bare det absolutt beste, altså. Mellom 12 og 14 I morgen, så hør på det også. Og så har vi opprettet et telefonnummer til vår telefonsvarer, altså radioresepsjons telefonsvarer. Mm. Og vi vil gjerne at dere skriver ned dette nummeret nå. Ta fra mobiltelefonen deres og skriv ned følgende nummer. Har dere mobiltelefonen deres klare? Ja. Ja, lytter dere? Jeg svarer på venner lytter. Ok, greit. Nummeret som følger 23 04 86 33. 23 04 86 33. Skriv det ned, lagre det som radioresepsjon. Mm. 23 04 86 33. Stemmer. Og vi vil gjerne at dere skal benytte denne telefonsvareren. Hvis dere for eksempel på forspill, eller på fest, eller narspill, eller kanskje bare ute og går en tur, eller et eller annet som dere kom på, dette her må jeg fortelle til radioresepsjonen, gutta. Eller dette må jeg fortelle til Norge. Dette må jeg fortelle til Norge, for vi kommer da kanskje til å distribuere denne meldingen din videre ut på lufta. Så ring inn, og gjerne fra fest, altså. Det moro. Ja, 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 ja. Synes ikke det? Jeg synes det moro, jeg vet ikke hva Bjørte prøver å si men... Jeg gjentar nummeret 23 04 86 33. Og det kan være hva som helst. Hvis du for eksempel I ballrommet på IKEA ja! Og koser deg, så kan du ringe oss. Så får vi høre litt av livene deres der ute. Og dette lagres da direkte på en datamaskin, så vi kan høre på det når vi kommer på mandag. Fantastisk. Utrolig teknologi. Men hva med sjokkmaskin? Ja, sjokkmaskin! Vi skal da velge victims, som vi alltid gjør. Nei, oi, den smittet seg selv. Det vil jeg klage. Det gjør den hver dag. Det gjør den hver dag. Det fredag, og vi starter. Steiner har fortsatt ikke fått. Steiner har ikke fått. Store har fått 4 ganger. Bjørte har fått 1. Det Steiner sin tur I dag. Kanskje det. Jeg vet ikke. Ah!
Bjørte Viken. Oi, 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 så koselig. Håper dere får en kjempefin helg, mine damer og herrer. Hør på Marte som begynner like etter oss. Vi avslutter denne... Går det bra, Bjørte? Nei. Nei, herregud, Bjørte har fått gått I sjokk. Bjørte?